Konkursen til reiselivsaktøren Eventyr i Alta skaper uro lokalt, rett i forkant av den viktige vinterturistsesongen. Ifølge selskapet er årsaken til konkursen økonomiske nedgangstider og lån som ble tatt opp under covid-pandemien. Det blir jo mørkt i halve gågata omtrent. Tre restauranter, et hotell, en nattklubb og en bar i sentrum har stengt dørene. For de hører til Eventyr som gikk konkurs onsdag ettermiddag. Ja, som vi ser så begynner jeg jo Canyon Hotel her. Så har vi Raus restauranter her. Han mener at denne reiselivsaktøren har hatt en stor betydning for livet i Alta sentrum. De har skapt fine restauranter, fine tilbud for å gå ut, uteplasser, og skapt mer liv i sentrum, og skapt et bedre bybilde. For nå er eventyret over, og han bekymrer seg for hvordan de mørklagte lokalene vil prege nordlysbyen. Det ser ut som vi får tidenes sesong for reiselivet i Alta. Og det er klart at mister vi et hotell, vi mister restauranttilbud, ser vi det i lys av at vi får en direkte rute nå fra Frankfurt som åpner i desember, så er det ikke spesielt lystig å sende turister til en mørklagt gågate. Han bor i Alta og jobber som taxisjåfør i helgene. Nå er han forberedt på å få mindre å gjøre i tiden fremover. Det vil jo kanskje ha en stor innvirkning på det nå, julebordsesongen. Det kan være at det blir en god del mindre kjøring og sånne ting. Så det er jo trist for taxinæringen også. Det er det jo. Konkursen kom rett før den viktige vinterturismen starter. Jeg tror ikke vi skal svartmale det. De tilbudene som Eventyr har hatt, i hvert fall når det gjelder restauranttilbud i Alta sentrum, det håper jeg at noen andre ser potensialet i, og at det blir lys i gågata om ikke så altfor lenge. Alta er en by med vekst. Vi har en reiselivsnæring som er i vekst. Vi har en ung befolkning, vi er et attraktivt samfunn. Sånn at Alta sentrum, det vil utvikle seg videre, helt garantert.